Da koronaepidemien med sine restriksjoner var et faktum i mars 2020, så skjedde store endringer i organisering av helsetjenester, også innenfor psykisk helsevern. Det ble tatt i bruk mange digitale løsninger, som også hadde vært i bruk før, men vi så en eksplosjon. Videokonsultasjoner var en del av de tjenestene som man tok i bruk. Vi var noen forskere som var nysgjerrige på hva som skjedde, og hvordan terapeuter, behandlere, opplevde det å ta i bruk videokonsultasjoner i så stor grad som de måtte gjøre. Så vi har intervjuet mange behandlere om deres erfaring med bruk av video, og fått oppsummert i funnene våre at videokonsultasjoner det er bedre enn ingenting. Det er med på å etablere og vedlikeholde relasjoner mellom behandler og bruker. Og det skaper en kontinuitet i behandlinga som ikke er mulig å gjøre når man får en lockdown som vi har hatt under covid-19. Det har også medført at man har kunnet samarbeide med andre parter som er med inn i behandlingsforløp rundt pasienter. Også pårørende. Men jeg følte kanskje det at man står litt på stedet hvil. Det er vanskeligere å få noe mer ut av timen enn at man kanskje bare overlever. At det blir mer overlevelsesmodus enn terapi, på en måte. Når det gjelder arbeidshverdagen til terapeutene, så påvirker også videokonsultasjoner ganske mye. Både positivt og negativt. Positivt så skaper det en økt fleksibilitet i forhold til hvordan man organiserer dagen sin, og når man møter folk, og hvor man møter folk. Det som har vært utfordringen for mange, er at når man sitter på video og på skjerm og skal gjennomføre terapitimer, så blir man ofte veldig sliten. Så her er det en fare for utbrenthet hvis man legger opp for mye video i terapi. Vi ser også det at det å vite hvem som er i rommet kan være en utfordring for terapeutene. Og da spesielt hvis det gjelder sårbare personer som kanskje er i forhold som handler om overgrep eller misbruk på en eller annen måte. Og man kan være utrygg på om overgriperne er i rommet, eller andre personer som ikke skal være der når man sitter på video. For min del så var det jo utfordringer i hjemmet. Og da ha de menneskene i hjemmet. Det gjorde jo at den videokonsultasjonen ikke ble like bra. Man følte ikke at man kunne prate om de tingene man trengte å prate om. Da er vi over på det her med at det er ulike tema som også egner seg for video, og noen som ikke egner seg for video. Vi ser det at for lette og moderate lidelser, så kan video være en fin løsning. Når det gjelder problematikk som går på traumer og stor sårbarhet hos pasienten, så er det å møtes fysisk et veldig viktig element i behandlingsforløpet. Det å gi omsorg til en person fysisk og være sammen når det er tunge, vanskelige tema som tas opp, er veldig viktig. Mange terapeuter sier også det å sitte på avstand kan være veldig vanskelig i forhold til det med å vite hvordan triggere som utløser ulike tanker og handlinger. Så for eksempel hvis man trykker på et punkt hos pasienten som kanskje kan utløse selvskadingsatferd, så blir man veldig hjelpeløs når man sitter på video. For min egen del, og da snakker jeg jo kun for min egen del, er bare at tilbudet er der. Jeg har noen å prate med. For min del så er videokonsultasjoner masse utfordringer, og spesielt når man trykker på triggerknappene, så har jeg ved flere anledninger avsluttet timen og sagt at nå blir det for mye for meg, så nå tror jeg vi kan takke for oss. Det kan jeg ikke gjøre i et rom. Jeg kan ikke bare gå ut døra, jeg kan jo det, men man gjør ikke det. Det å bruke video kan også oppleves som et filter når det gjelder å utøve klinisk skjønn. Når du møtes fysisk, så har du et helt annet spekter å spille på i forhold til lukt, blikkontakt, observasjon av kroppsspråk. Det kan også da føre til at mange terapeuter opplever å være redd for om de utøver faglige, forsvarlige tjenester på en god måte.